Hvis dere var på workshop med Oslo Met, som hadde om kritisk tenkning, så hørte dere om, jeg har egentlig psykolog, Matthew Lipman. Jeg skal ikke dra hele den forelesningen, det har jeg jo absolutt ikke tid til. Men det sier noe om, han også en tenkning omkring opplæring og idealene eller målene for undervisning. Og Matthew Lipman, dette er litt sånn fritt gjengitt, men det er korrekt innholdsmessig. Han bruker begrepet reflekterende undervisning. Og jeg tenker at dette ligner litt på begrunnelsene for tverrfaglig opplæring. Altså ikke den eneste måten igjen å realisere Lippmanns tanker, men han snakker om at i opplæringen så må elevene delta i undersøkende fellesskap, og han bruker uttrykket med læreren som guide. For elevene skal oppnå forståelse og dømmekraft, ikke bare kjenne riktig svar. Og elevene må bli vist og erfare at verden er mangfoldig. Jeg tror Lippmann bruker begrepet verden er tvetydig. Og det å jobbe med samme emne fra ulike fag, så forteller man også elevene at ting kan ses på fra flere sider. Anmerker viser noe det samme her, når han sier, henter opp eksemplene på dette med soling. Jo, det er faktisk ulike, til og med ulike saklige og gode argumenter som peker i ulike retning. Lærerne besitter ikke endelig fasit, det er jo på en måte en av liksom, Lippmanns tenkning. Denne lærerrollen, det tror jeg det skal komme tilbake til neste år. At man kanskje ikke bare skal være den som besitter det endelige svar, eller vet hva som er riktig svar. Man ønsker at elevene skal være tankefulle og reflekterende, sier Lippmann. Og at fokus på opplæringen ikke bare er å tilegne seg informasjon, men å forstå sammenhenger. Og jeg skal ikke, altså poenget her var at hvis dere har hørt dette med kritisk tenkning, så kan dere oppdage at dette her med dybdelæring i tverrfaglige sammenhenger, det henger også sammen med tenkningen rundt kritisk tenkning. Et nytt eksempel. Dette er fra 9. trinn. Det er gjennomført dette skoleåret i høst. De kalte det for luksusfellen. Og det var i all hovedsak samfunnsfag, matematikk og mat og helse. Det kunne også vært flere fag. Og hvis noen spør hvor er læreplanhjemmelen, så kommer den i 2020. Dette er jo lærere som er i gang med å lese hva som kommer, og framfor å sitte stille på rumpa og vente til det kommer, så vil de gjerne prøve det ut. Det håper jeg dere gjør også. Hvordan kan dette arte seg i praksis? Så da kommer læreren og sier, Bjørn, kan vi få jobbe med livsmestring? Ja, jeg sa jo, go ahead. Det er jo beste lærer en rektor kan oppleve, når lærere kommer og spør, kan vi gjøre noe spennende og nyskapende og prøve ut på et saklig og teoretisk godt fundert grunnlag? Du sier jo ikke nei til sånt hvis du jobber som rektor. Litt om første svar på denne organiseringsspørsmålet her, det kommer litt tilbake til, men dere kan vite om på denne skolen, hvordan man har rigget skolen for tverrfaglighet, så er det noen sånne premisser som ligger til grunn. Man har delt år i 6 perioder. Hvis man gjør det, får man ca. 30 skoledager i hver periode, og det vil være strekkes over ca. 6 uker, bortsett fra mai og juni, da strekkes over 10 uker, for da er det masse fridager. Hver periode har et overordnet tema, utgangspunkt for undervisningen. Mange fag knytter seg an til dette her. Noen fag ligger helt på siden. Og så skiller man mellom hva som er styringsfag, sentrale styringsfag som på en måte gir faglig innhold. Veldig ofte naturfag, samfunnsfag, KRLE. Og så har man noen støttefag. Matematikk, norsk, engelsk gjerne. Og så foregår det som sagt vanlige undervisningstimer parallelt, nok så tradisjonelle timer. Og hvilke lærere som er ansvarlige, det vil sannsynligvis da variere fra periode til periode, litt avhengig av hva som er tema. Men alle lærerne jobber i tette tverrfaglige team, det skal jeg vise noe om etterpå. Og så trekker man inn elevene, blant annet i styringsgrupper, sånn at noen uker før man skal i gang med tema, så rekrutterer man elever fra klassen. Det gjøres på ulike måter, det kan dele like godt som alle andre. Og får de med til å være med å planlegge sammen med lærerne, hvordan skal vi jobbe med dette? Elevene har blant annet veldig ofte synspunkter på vurderingsformer. Noen ganger så sier de, kan vi ikke ha en vanlig prøve da? Har vi hatt så mye annet spennende? Kan vi ikke engang ha en vanlig skriftlig prøve? Å ja, så kan de godt ha det. Ellers så har de ulike måter å jobbe med dette på. Elevene kommer med gode ideer til hvordan man kan jobbe tverrfaglig. Elever er det en kjemperessurs i skolen, som vi utnytter alt for lite. Opplegget her var at elevene skulle sette opp et budsjett. Altså, Bærum kommune er en iPad-skole, så da heter det Numbers. I noen skoler så heter det Google Forms, eller jeg vet ikke, Excel. De skulle sette opp et budsjett for en familie, under gitte forutsetninger, og de kom til å endre disse forutsetningene endret seg hver uke.
det var på en måte et av de hovedarbeidene de skulle jobbe med, og dere hører jo, hvis dere matematikklærere, fint, her har vi altså jobbing med Excel, jobbing med budsjett og hele den her. De skulle lage en podcast, de skulle skrive en masse refleksjonsnotater underveis, de skulle delta i en debatt på slutten, så de viste at de måtte på en måte samle seg kunnskap. Og her jobbet man altså både med samfunnsfaglige perspektiver, litt sånn tradisjonelt som man vant til at elevene genererer en kunnskap gjennom lærebok, gjennom lærer, gjennom nett og så videre. Og man øvde på dette med å lage budsjettet. Og disse ukene, de endret seg. Så her var det 5 uker man jobbet, og så endret det seg. Den første uka skulle elevene lage et budsjett for sin egen familie. Men Ringsabek skole befinner seg i Østre Bærum, som ligner på Oslo Vest, altså et nok så velstående område, så ingen fikk lov å gå og undersøke hva de faktisk tjente selv. Men man ville ikke ha kampen i klassen om at hvor mange millioner tjener din pappa og min mamma. Derfor fikk alle sammen gjennomsnittlig norsk inntekt og sa at dette er inngangsbeløpet deres, dette er inntekten i budsjettet deres. Første erkjennelsen alle gjorde var at jeg tror samtlige elever opplevde at de i familien brukte mer penger enn gjennomsnittlig norsk inntekt. Det visste de ikke om, for de lever i bobla hver om de, så de vet jo ikke at det er annerledes, men bare det å erkjenne det er det første interessante erkjennelse. Men dermed så fikk de også anledning til å gå hjem, og ikke bare, de måtte snakke med mamma og pappa om hva bruker vi penger på i familien. Dette er en gavepakke til foreldre som har tenåringer, altså. Jeg har hatt det selv, jeg. Når får du snakke med dem ordentlig, hva koster tinga? Her kommer poden hjem og spør, jeg må vite, hva er det vi bruker penger på? Få alle tallene. Og det startet i deres eget liv. Neste uke så sa læreren at, ok, la oss ta det samme budsjettet, men la oss si at en av foreldrene dine mister jobben, blir arbeidsufør. Hva skjer da? Da må du endre alle tallene, og dessuten må du undersøke, hva er reglene og systemene for arbeidsuførhetsstøtte i dette landet? Ledighetstrygd og arbeidsavklaringspenger, og hva er summen? Det er ikke så veldig vanskelig å få tak i. Men elevene var helt ukjent at det fantes. Dette heter jo velferdsstaten. Det er en glimrende oppfinnelse, altså. Og elevene måtte gå inn og se, hva skjer hvis du mister jobben da? Tredje uke så sa man at, ok, men nå spoler vi fram 5 år i tid. Det er ikke mer, dette var 9. klasse. 5 år i tid, da har du blitt student. Da skal du leve for deg selv, flytter du hjemmefra, så skal du finne ut å gå ut på nett, og så må du finne hva koster en leilighet å leie, hva mye har du å rutte med, og så videre. Så sa de samtidig at det var mat- og helseperiode, så de sa at disse ukene så må du lage mat hjemme, basert på budsjettene du har. Og så får foreldrene sende en melding til læreren og si at jo, da denne uka eller denne dagen ble det slik og sånn. Og elevene oppdaget jo at når du har et studentbudsjett, så hadde du nok så mindre penger å rutte med enn det de er vant til. Og bare det også er en nyttig erkjennelse. Fjerde uke, litt som case, altså man begynte å samle sammen, snøre sammen sekken, hente opp ulike case. Man brukte ganske mye tall fra Statistisk sentralbyrå, hadde noen problemstillinger, blant annet knyttet til velferdsstatens bærekraft, altså eldrebølgen for eksempel. Som elevene, det er et sånt begrep som far rundt, elevene har hørt om eldrebølgen, men hva er det egentlig? Da kunne man gå inn i tallene og jobbe med statistikk, og hadde et budsjettmessig bakgrunn til å se, åja, er det sånn det blir? Og så hadde man i siste uke av vurderinger, podcasten skulle sendes, og de hadde debatter og så videre. Og så har vi noen av elevenes erkjennelser, her er vaskeekte elevsitater fra det de hadde jobbet med. Pappa må selge motorsyklen. Eller mamma og pappa bruker over 100 000 kroner på tennis i året. Det var til eleven selv og søsteren, altså. Eller som en sa, er det så dyrt å gå på fotball? Og en skriver, fra nå skal vi ikke bruke en krone på mammas manikyr. Og en skriver, jeg skal bo hjemme og spise gratis når jeg studerer. Ja, i Bærum har de kanskje muligheten til det også. Og det er jo i for en pragmatisk og i for en ganske smart strategi det, hvis man orker å leve med mor og far enda noen år. Sluttproduktene har jeg i for nevnt allerede. De laget oss en podcast. I den podcasten så skulle de enten ha et intervju med en ekspert, eller intervju med 5 av folket. Altså 5 på gata heter jo i VG i gamle dager. Så de som skrev temaene på case, noen hadde til og med tema hvordan driver en skole, så da intervjuet de meg som rektor om dette, og vi hentet opp skolens, grovt sett skolens budsjett, og de oppdaget at i skole koster mest penger å ha ansatt folk, altså. De var ikke klar over at det var så, penger gikk til lærerne, lønne lærere, de trodde liksom at driften skulle ha en større betydning. De bruker da selvfølgelig altså GarageBand, iMovie, Will Explain Everything, dette er apper dere kanskje kjenner til, og altså de skal jobbe med en debatt, de måtte utvikle argumentasjonsteknikken, og bli vant til dette her, hvordan, ikke bare hvordan kommer du med egen innlegg, men hvordan responderer du på det de andre sier. Noen eksempler fra casene de hadde i podcasten. Og så stiller lærerne seg spørsmålene, er dette dybdelæring? Er det dybdelæring i luksusfellen? Og lærerne mener ja, og det tror jeg de har helt rett i. Av flere grunner. Det ene er at det er en form for mengdetrening og repetisjon. De fikk jobbe med dette Excel-arket flere ganger, og matematikklæreren sa at hun var overrasket over hvor få som skjønte det første gangen.
Og så så hun også at når vi fikk jobbe med det flere ganger, så begynte mange å skjønne poenget ved et budsjett. Altså, hva et budsjett? Hva liksom logikken i budsjett? Og det at de fikk gjøre det flere ganger, dybdelæring handler også om å holde på med ting lenge nok til du kan det. Det har blitt ganske dårlig til i norsk skole, for vi skal videre, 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 videre. Og lærerne kunne gi eleven tilbakemeldinger underveis med ganske mange sånne milepæler. Det var også mulig å lage litt sånn individuelt tilpasset. Det relevans. Dette tilknyttet deres eget liv, og man begynner i det nære. De begynte med budsjettet for sin egen familie og sin egen søsken, og så kan man bygge det deretter og få ulike perspektiver. Arbeidsutfører, eldre, og så videre. Og man kan lære om systemene nært før man begynner å abstrahere det. De så en sammenheng mellom tall og samfunnsforhold. Samfunnsfaglæreren hun har hatt samfunnsfag i flere runder og sa at denne gangen så fikk hun et andre samtaler i klasserommet. Fordi når man diskuterer ting i klasserommet, det er sikkert mange av dere også som gjør, det er fint å gjøre. Og så får man også sånne elever, noen har liksom grunnlag for å mene noe, men noen sier noe, og så vet man ikke helt hvor de har grunnlaget sitt fra. Nå begynte elevene å hente opp tall, de kom trekkende med statistikk fra SSB. Jeg må bare sjekke på nettet, og så inn, og så sier, men tallene sier sånn og sånn, sa det til en medelev. Hvordan kan vi da være så sikre på at? Og det var en samtale som var en helt annen karakter. Og hvis noen spør læreren, var dette dybdelæring? Selvfølgelig var det det. Elevene brukte jo tallene, de satt inn i en sammenheng, de skjønte sammenhengen. Og det var litt nytt for denne læreren ved at man hadde koblet matematikk, eller statistikk og samfunnsfag på denne måten. Vi tror de får innsikt og forståelse gjennom praktisk arbeid, det var knyttet i dette tilfellet til mat og helse. Og at de dermed også, at vi skulle lage mat for disse budsjettene, så får de litt sånn opplevelse av at det er ikke bare tall, det er virkelighet også. Og vi tror at det gir en variasjon i arbeidsformer. Et minutt rundt bordene. Hvordan relaterer dere fra deres skole til dette? Vær så god, et minutt.